Det er så trist at ikke du ser Jesus klart. Da blir det kjedelige møter, og du synes det er ergerlig med alle de pengene. Vet du hva? Jesus, du fortjener alt. Slutt å reise deg i lovsangen. Slutt å synge det. Slutt å hykle. Slutt å hykle. Alt, det er pengene mine. Det er tankene mine. Det er tårene mine. Det er tilbedelsen min. Og jeg vil være som de vise menn. Men du må bøye deg for å gi. Du kan ikke tro du kan stå der halvveis arrogant og liksom, ja. Ok. Skal du ha kvittering? Neida. Sånn. Og så har du gitt. Gud velsigner deg. Pengene kommer til nytte, men Gud klarer seg uten deg. Han klarer seg uten de 100 kronene. Det er helt sant. Gullet og sølvet hører Herren til. Men det er bare spørsmål om du vil være med og understreke det som vi fortsatt skal synge nå. Mens du får greie på hvordan du gir, så skal vi ta den sangen om igjen. Og så skal vi se om du våger å reise deg. Om du våger å strekke dine hender mot himmelen der hvor all din hjelp kommer fra, og synge. Kasting, jeg kaster mine kroner ned, for du fortjener alt. Og hva er alt? Jo, den som ikke er tro i den urettferdige mammon. Hvordan tror du Gud kan betro deg de sanne skatter? Jeg bare spør. En gang til. Hvis du ikke er trofast mot Gud i den urettferdige mammon, hvordan kan du våge å tro at Gud skal åpenbare seg for deg? Og nei, tenker han. Det mennesket der, det tviholder. Det mennesket der vil tilbe bare på en halv måte. Det mennesket, ja, det vil løfte hendene og se salig ut på møter og synge tostemt. Men de vil aldri gi, og det ser jeg, sier Gud. Så hør for siste gang. Gud blir trøstet. Jesus blir trøstet hver gang du gir til hans rike. Så får han en trøst, for da vet han. Hvis flere kan se TV Visjon Norge. Hvis en oppe i Tyrifjorden kan se seg frelst i formiddag. Hvis en oppe i Varangerfjorden faller på sitt åsyn og begynner å tilbe Gud, så er det verdt alt sammen. En sjel er mer verdt enn hele verden. Og jeg avslutter med Ben Fitzgeralds ord, leder for Awakening Europe. Skal du være med og få tak i Guds Shekinah Glory, som du kjenner her, salvelsen og tilstedeværelsen av Gud, ja, så må du gjøre tre ting. Kast din krone! Kast ditt ego og kast ditt skilt. Din ære. Si fra deg alle rettigheter til din egen lommebok. Si fra deg alle rettigheter. Jeg sier til Gud, jeg sier fra meg alle rettigheter. Jeg har begynt å høre fra Herren hele dagen på de mange områder. Men jeg vet at hvis jeg viker av til høyre eller venstre og lurer unna noe, så vet jeg at Gud begynner å tale til en annen. Så nå sitter jeg i saksa. Han har ført meg inn i vinhuset. Han har gjort meg avhengig av Guds Shekinah Glory. Og jeg vil lide ham hver eneste dag. Woo! Nå skal jeg si de må... Ja, klapp dere. Dette er prekende. Her er det sus i serken. Det er kraftig å gi. Det er en tilbedelse. Halleluja. Så slutt å tilbe med halve deg. Da kan du sette deg på den fløyen der. Halleluja. Vær en giver, og ikke vær en taker. Ikke sitt her og napp til deg alt du kan få av den hellige ånd, og så skvett ut en 50-lapp om dagen. Langt ifra. Hvis du skal ta imot dyrebare åpenbaring fra Gud, så må du være en giver. Halleluja! Min mann og jeg har bestemt oss for å være givere. Det er grusomt å være samme takers. Vært sammen i 5 minutter, så er vi helt utsugd. Vi skal bare hale ut av deg det du har fått av Gud. Vet du hva? Gud ønsker å gjøre deg til en giver. Halleluja! Så husk det. At når du sløser det du har utover Jesus, så vil du også begynne å lukte som han.
Noen kan si, hva er det med deg da, Stian? Du er så glad, sånn, så tror de bare at jeg er en sånn sønsøt liten. Det har vært sånn hele livet. Det er ikke der det ligger, vet du. Jeg har fått i Guds nærvær. Han har helt gledens olje over ansiktet mitt. For jeg var fortapt og så ingen vei. Og da så jeg blodet. Når ingen kraft kunne frelse meg, da så jeg blodet. Wow! Du der hjemme. 22-10-10. Ta opp telefonen din her også. De som vil. Jeg skal ikke se på dere, men det er dumme hvis ikke dere gjør det. Det går glipp av noe. Nå er vannet opprørt. Bethesda er åpen. Den som hopper uti nå, han blir lekt til åndskjell og legeme. Wow! 22-10-10. Vips inn et dobbelt så stort beløp som du hadde tenkt. Begynn med det. Begynn å doble. Hver gang du får en tanke, begynn å doble. 22-10-10. Du kan også sende en sms til 22-10. Da skriver du visjon, opphold, beløp, navn og adresse. Du som er her, som har lyst til å trekke kortet ditt. Yngve er her et sted. Yngve, hvor er du? Så bare fremad marsj, og så dobler du det du har tenkt å gi. Hvorfor er du så frimodig? Jo, for du fortjener alt. Fordi han gjorde mer enn alt. Og jeg vil ligne på deg, Jesus. Jeg vil være en giver. I Faderens, Sønns og Helligånds navn. Amen.